Ja, det var jo himla koselig å treffe på deg midt i kvadraturen, hæ? Ja. Ja? Det var en stund siden nå. Ja. Men jeg har lyst til at vi tar en tur inn her på Blokkås og prater litt sammen. Kan vi gjøre det? Ja, vi kan det. Ja? Ja. Damene først. Takk. Jeg var veldig ensom. Jeg følte meg veldig sånn outsider, uansett hvor jeg var. Jeg begynte å droppe ut av skolen når jeg gikk i 5. klasse. Jeg husker jeg stod bak garasjen, akkurat der med busstoppet rett bak hjørnet. Fordi mamma tok bussdesken, jeg ser rett bak hjørnet om mamma gikk på bussen eller ikke. Og når hun gikk på bussen, så gikk jeg hjem, og de sa aldri fra til læreren sa aldri fra til mamma at jeg var ikke på skolen. Hva tenker du om det i dag? Jeg synes det er veldig dårlig at læreren ikke har stilt opp for meg, som de burde ha gjort. Kan du huske, liksom, følte du at du håpte kanskje du ble tatt når du skulket skolen da? Jeg håpet at jeg skulle bli tatt, fordi jeg hadde det veldig vanskelig med meg selv. Og det var veldig mye forandringer som skjedde. Og mamma ble jo gravid med pappa, og da hadde de nettopp gått fra hverandre. Og så husker jeg vi skulle flytte til pappa igjen. Ja. Og da flyttet jeg jo vekk fra vennene mine siden vi flyttet til Vågsby. Men da kom du på en ny skole. Nei, jeg tok buss. Tok buss til Krossen? Ja, med broren min da. Og fremdeles så fortsatte. Men når du tok bussen, gikk du på skolen da, eller droppet du, skulket du da? Nei, da gikk jeg på skolen fordi jeg ville ikke være hjemme. Og så husker jeg en gang at det var så mye snø, og det var så hard snø denne kvelden. Og vi fikk ikke åpne døra utenfor, og da hoppet ut av et lite sånn badvindu bare for å komme meg ut på skolen, for jeg ville ikke være hjemme. Det var litt av en tid, ja. Men du, hva var det første rusmiddelet du prøvde? Det var hasj. Det var hasj. Hvor gammel var du da? Jeg tror jeg var 13. 13 år. Jeg tror ikke jeg visste helt hva det egentlig var når jeg prøvde det. Og så gikk jeg hjem til en kar, og så sa han at vi skulle bonge, og jeg visste ikke hva bonge var den tiden, fordi jeg var jo fortsatt ung, liksom. Ja. Og det er ganske farlig å bonge. Det er første gang man har prøvd det. Og da hadde jeg egentlig planlagt å sove hos han, fordi jeg løy til mora mi, og han var kanskje sånn, vet ikke, 25 eller noe sånt, og jeg var 13. Men nå er det ikke sikkert alle som skal se på dette vet hva bonge er for noe. Kan du forklare det? Bonge? Du har en bøtte vann, og så tar du halve bøtta med vann, og så har du en stor colaflaske. Og så tar du liksom og røyker ut fra den mens den er under vann, sånn at du får mer. Og da kan du faktisk besvime eller havne i psykose. Det er ganske farlig. Ja. Det er ikke bare ganske farlig, det er veldig farlig. Men det tenkte jo ikke du på når du var 13 år. Nei, egentlig ikke. Men da begynte du, og det ble ikke siste gang da? Nei, det ble ikke siste gang, men jeg prøvde ikke igjen det på lenge. Jeg begynte å drikke. Begynte å drikke da? Ja, det var egentlig det jeg gjorde mest, jeg drakk. Så du festet ganske jevnt da, når du var 13-14 år gammel? Jeg festet ikke, jeg gikk bare på butikken og stjal. Og det var lett, det? Jeg vet ikke, fordi det er ganske flaut å gå gjennom en butikk nå, en spesiell butikk, fordi de kjenner meg veldig godt igjen. Og det er lenge siden jeg stjal fra dem, det er kanskje 3 år siden, de husker meg fortsatt igjen. Så hvis jeg går inn med 6, så følger de etter meg. Tenker du at det er en konsekvens av det du holdt på med? Skulle du ønske at de kunne tilgi og nulle ut det? Jeg var ganske frekk før, så jeg skjønner godt at de husker meg.
Hvordan gikk det med skolen da? Når du kom opp i 6. klasse og 7. klasse? Jeg var veldig ensom, egentlig på en måte hele livet mitt. Jeg var veldig ensom fordi jeg følte meg veldig sånn outsider uansett hvor jeg var. Jeg fant aldri liksom mine venner eller der jeg passet inn. Og når jeg var med mine såkalte venner, så måtte jeg ikke være meg selv. Jeg måtte alltid være en annen person, en person som sminker seg eller liker det for at de skal like meg. Jeg var veldig opphengt i at folk skal like meg hele tiden, fordi de likte meg ikke ellers, liksom. Jeg passet bare ikke inn der. Jeg har egentlig aldri passet inn med de fra barneskolen min, og jeg føler aldri heller de har egentlig likt meg for å like meg. De ble nesten tvunget av det av inspektøren. De sa til venninnene mine at vil du gå med Natalie på ungdomsskolen fordi ingen andre vil? Er det noen som melder seg frivillig? Man sier ikke sånn. Så det var egentlig derfor jeg droppet ut av ungdomsskolen også, fordi jeg følte meg bare presset inn det. At de ble tvinget til å være med meg. Ja, vi flyttet fra pappa fordi det var veldig toksik, og han klarte ikke å passe på noen av oss. Nei, han klarte ikke det. Han fikk husarrest fra politiet, så vi tok sjansen. Mamma tok sjansen og flyttet oss på dagen. Vi hadde ikke med noe. Nei. Vi hadde bare med oss selv, og vi gikk opp til beste. Men du, på ungdomsskolen sånn da? Jeg droppet ut. Var du ikke på skolen, på ungdomsskolen? Så du har ikke vitnemål fra ungdomsskolen, du? Hva gjorde du da? Bare ute i byen. Alene, eller var du med i noen gjeng, eller? Jeg var ofte med mine venner, da. Ja. Eller de gikk på skole, eller jeg var veldig nærme en jente. Hun var heller ikke sånn der, hun hadde ikke noen mål på livet sitt, eller hun skjønte ikke konsekvenser. Hun var veldig sånn barnslig foreldre. Hun kunne bare plutselig åpne bildøra mens jeg satt der uten belte, liksom, på motorveien. Ja. Og så sto hun og lo av det, hun skjønte ikke alvoret. Og vi gikk ofte på rømmen, sov hos folk vi ikke kjente, møtte folk på natta, gikk og sov hos de, drak hos de, rikket hos de. 14, 15, 16 år gammel. Ja, da var jeg 14, da var hun 13. Og hun solgte seg veldig mye av seg selv. Hun solgte seg for en røyk, mens jeg hadde alltid røyk på meg. Og jeg sa, du trenger ikke å gjøre det. Du kan få røyk fra meg. Vi kan gå til butikken og stjele en røykpakke. Det er ikke noe problem. Vi fikser det, liksom. Så det er veldig trist å tenke på nå. Midt i Kristiansand, ha? Ja. Det er jo veldig trist at ingen følte deg opp når du ikke er på skolen. Du går på byen, ruset du deg også da, eller drakk, eller hasj, eller? Ja, jeg drakk hver dag. Hver dag? Ja. Og det stjelte du? Ja, jeg stjelte det, og mamma løp etter meg, og hun sa til barnevernet at Natalie er ute igjen, og hun ringer politiet, og vil prøve å finne meg, fordi barnevernet rådde henne med å ta fri, for at jeg var syk. Sånn at hun får sånn uføretrygg. Så mamma sluttet å jobbe på grunn av meg. Og så løp hun egentlig etter meg hele tiden. Og jeg var ganske frekk mot mamma. Jeg brydde meg ikke om mamma. Jeg kunne stå rett opp i trynet hennes og si, nei, jeg skal ikke ruse meg, jeg lover. Jeg skal bare på kino. Man har ikke empati når man ruser seg. Man har ikke medfølelse engang. Du mister alt det. Ja. For du er jo egentlig en flott og snill og god jente. Men du følte du mister alt det. Jeg mister alt det. Det var altså sånn... Fikk meg til å bry meg igjen. Så kom tilbake til Else. Det er noen mennesker som har betydd en del i livet ditt, ja? Mm.
for 4 år siden da, cirka, så ble du kjent med Else. Ja. Hvordan kom du i kontakt med henne forresten? Det var i stedet for å bli flyttet på institusjon. Det er liksom siste sjanse så kommer Else inn i ditt liv. Og så var det sånn at mamma nesten ikke orket å ha meg hjemme, fordi hun hentet meg i politistasjonen hver dag, flere ganger om dagen. Hun var veldig oppgitt, og hun har jo mine andre søsken å tenke på, så hun kan ikke bare komme og hente meg 5 på natta i politistasjonen, støkk ruset. Så hun trengte litt mer hjelp, og barnevernet stilte ikke opp heller. De kan jo ikke egentlig stille opp, de har 30 forskjellige folk de må ta hver dag. Så Else kom inn i livet mitt, og så det er mye mer tettere oppfølging da. Og så møtte jeg henne der, og så spurte hun liksom, hvorfor ruser du deg? Så ble jeg litt veldig sjokka, fordi det eneste man får høre er bare, nei, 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 det er galt, nei, det er galt. Og hun spurte i hvert fall, hvorfor liksom? Og så sa jeg litt, hvorfor? Og så sa hun sånn, du kan skrive litt om livet ditt. Her er det en bok, og så kan jeg skrive noen sider, bare lett forklart hva som har skjedd med det. Og så tenkte hun at jeg skulle skrive kanskje 5 sider. Jeg tror jeg skrev 30 sider. Jeg bare holdt det inne, holdt det inne, holdt det inne. Ja. Ville aldri snakke om det. Gråt aldri. Jeg begynte å gråte nå. Sånn, hvis jeg er lei meg, og det har tatt mange år for å øve at jeg skal gråte foran folk. Ja. Den eneste jeg gråter foran er mamma. Ingen andre. Og da skal jeg være skikkelig lei meg. Ja. Men så fint at du har lært å gråte. Ja, det er noe psykologene mine sier. Det er veldig sunt å gråte, og du må gråte. Du kan ikke bare holde deg inne. Nei. Men så ble du kjent med oss. Mm. Første gang jeg gikk på Blå Kors, aller første gang, så drakk jeg på konferanserommet, og Mia visste om det. Åja. Men hun ville ikke si noe, fordi hun ville ikke skremme meg vekk, men jeg satt der alene og drakk liksom. Hun så at jeg var veldig ensom. Hun fortalte det til meg. Sa hun det til deg? Ja. Ja, hun ville ikke skremme meg vekk. Synes du det var greit, eller? Nei, jeg synes ikke det. Jeg er veldig flau over det. Men du gjorde det bare en gang? Ja, bare en gang. Ikke sant? Men det er jo du som er hovedpersonen for vendepunktet. Det er du som har bestemt deg for at sånn vil jeg ikke ha det. Jeg vil ikke forsøke å ta livet av meg lenger. Jeg ser noe godt i livet. Det er meningsfullt å gjøre det, og snakke med den, og være der. Og tid følte du at det begynte liksom å komme i livet ditt? Mm, det begynte egentlig med at mamma sa til meg, du må bestemme hva du skal gjøre nå med livet ditt. Du kan enten bli her i huset, og så bli kjent med liksom lillesøster di og katten din kommer kanskje til å dø når du kommer tilbake igjen, for hun vurderte å sette meg på institusjon, for hun klarte ikke mer, hun var veldig sliten, og hun gjorde alt hun skulle, det var bare, hadde ikke noen mål i livet mitt. Og så sa hun til meg, nå må du bestemme hva du skal gjøre med livet ditt. Enten må du på institusjon, eller så kan du bli her. Og da var jo lillesøsteren min liten, hun er 4 år, så hvis jeg hadde gått da, så hadde ikke hun egentlig kjent meg. Hvis du går nå, så kjenner jo ikke lillesøsteren din, og broren din vet hva du valgte, hvilken vei du valgte. Du kommer til å knuse ham. Han kommer til å forstå valget. Så hun ga meg bare sånn ultimat. Og da var jeg så ruset på ekstasi, og jeg tok ekstasi hver dag den tiden. Hvor lenge er det siden du har ruset deg nå? Et år. Et år. Det er jo fantastisk. Men du, så kom du til å se videre.
noe som Tonje og Anita. Og så var det å endelig få en jobb. Mm, jeg har hatt jobb før, men alltid blitt sparket. Ja. Så dette er første gang du ikke har blitt sparket da, ha? Er det sånn det? Ja, faktisk. Ja. Ja. Så veldig stolt. Gratulerer. Ja, veldig stolt av meg selv. Ja. Og så har du begynt å tjene penger. Ikke det bra å tjene penger som du kan bruke på deg selv, eller dele litt med mamma, eller? Jeg deler alltid med mamma. Gjør du? Ja. Er det sånn payback time for deg nå? Jeg føler det. Fordi hun har stilt opp for meg veldig mye. Og største drømmen hennes er at vi skal gå til Paris i Disneyland, fordi hun liker Disney. Så jeg skal kjøre til Paris, til Disneyland. Liksom, hvis jeg dør i morgen og jeg får et siste dødsønske, så er det å ta mamma til Paris. Fordi hun har stilt opp så mye. Kjenner du at du er glad i dag? For at du er der du er? Ja, jeg er glad, men... det er veldig trist å tenke på hva familien min har gått gjennom. Mm. Tenker du på det at gjennom å fortelle det her, så kan du hjelpe noen andre? Ja, at hvis man blir mobba på skolen, så må man si ifra. Ja. Og at hvis du har problemer med å sitte stille, så skal du ikke skikke stygt på deg selv og tenke du er mindre verdt og ikke liksom elsker deg selv. For det var det jeg ikke gjorde før. Jeg elsket ikke meg selv. Nei. Fordi jeg hørte alltid, nei, du er feil, du er feil, du er feil, du er gal, du er pumpe. Alt det der. Så hvis du blir mobba, så bør du det si ifra. Hvis du har det vanskelig, du bør det si ifra. Kan vi oppfordre deg til å komme til blokkasjon? Ja, ja. Ja. Jeg var jo på kickoff også. Var du? Mm. Så gøy. Det er sånn der kickoff er for sånn barn som har det vanskelig. Og så er det psykologer der, og hvis du trenger det, og så... Folk som passer på medisinene dine og sånn. Så det er flere som du, liksom. Flere det er sånn leir, ferie, ja. Ja, i nowhere. Ikke internett, ingenting. Du er bare med de. Så kickoff er veldig bra. Det var også en av de tingene som fikk meg til å tenke om å bli bedre. Det er ikke bare jeg som sliter her, liksom. Det er flere. Hvis det er mange som kommer ut av det, så kan jeg også. Fantastisk, Natalie. Tusen takk. Om 10 år så er du sosionom. En high five på det.